24 40 eller 24 43 derivatene til funksjonen y er like med f av x. Nei, f opphøyd til x kan skrives y prim er like med c multiplisert med 5. Aha. Ok, så y er like med 5 opphøyd til x. Så y prim skulle være c multiplisert med 5 opphøyd til x. Men kommer vi ihåg derivaten er litt her. Så har vi egentligen om jag skulle derivera den. Så har jag y prim är lika med ln av 5 multiplicerar med 5 upphöjt till x. Så det här är mitt c. Så c måste vara ln av